Ja, da har vi lagt ut en 35 minutters film som viser import og eksport av koordinater. Så den ligger da inne på medlemskapet. Og nå starta jeg den. Bare for å vise veldig kort hva det dreier seg om, så er det her sånn har jeg da noen eksempler. Og så går vi gjennom eksport. Og vi kan gå da på avansert. Nå viser jeg det veldig fort det her. Og vi sier OK. La oss si merker dem, og så kan vi trykke da 'eksport' på den. Og vi lagrer det som en tekstfil. Det kunne også lagres som en KOFF-fil, eller samme hva vi hadde lagra det som. Så bruker vi Notepad pluss-pluss til å enkelt kunne bytte ut punktum over til komma. Og merker vi bare si 'søk' og 'erstatt', og 'erstatt alle'. Og så lagrer vi det, og da kan vi ta den inn i TurboCAD. Ved hjelp av RubyScript. Importere punkt. Og vi bare finner da den fila. Da kunne vi velge hvilken fil som vi ønsker å ta inn da. Nå kom punktet inn her. Det er litt vanskelig å se, så jeg merker alt med kontroll A og velger stjerne og gjør den litt større. Sett den på 5. Og da ser vi, da ligger jo alle punktene her inne. Fantastisk. Nå satte jeg på layer på det som jeg eksporterte ut i stad. Her sånn ser vi, skal vi se. Vi viser også at du kan bytte mellom grader. Altså degree og grader. Altså grader og gon, da. Og du kan velge da mellom vanlig matematisk eller landmålingssystem. Så bare viser jeg deg veldig fort her. Klarer ikke å kommentere det, fordi at det her har jeg bare klippet opp. Så du kan bare se hva jeg gjør. Vi har også forskjellige grid. Vi kan velge vanlig firkanta grid, eller vi kan velge sånn polargrid. Kan være kjekt for noen. Så du ser, TurboCAD har alt.